Okej. Okay. Vi har gjort två gånger MRP för två ting. Så jag ska bara bruka datamaskin för att visa resten. Vi ska bara göra en för det är intressant på grund av säkerhetsläget. Okej? Okay? Så resten blir bara med data för det hela tiden. Samma ting. Så vi ska lika göra two gånger samma beräkning. Så vi gjorde x och a. Så nu, hvis vi kör på c, bruttobehov där. Okay. Där och där, för de period 3, 4, 6 och 8. Det är två gånger planlagt ordre av period av x. Så hvis du check, det är normalt vad skrivet i bill of material. Så det är vanligtvis det är en ting som är gjort file. Okej? Okay? Så där är vi. Så, samma ting där. Vi är på lager, så vi bara tänker på plan... Les deux titres. Donc, c'est très simple, en fait. Nous avons un secret lager de 30, mais fra A til O, avons le titre de plus de 30. Donc, nous n'avons pas de problème. Oui. Oui, il fait. Du vill det. Den där, då blir jag bara sett den där också. Enten att du hade den i PyScript eller att du hade en linje mellan slutet och så att det inte blir väldigt. Ja. Ja, det ska jag prova att göra. Så att jag skönt. Ja. Lättare att se vad som A och vad som C. Ja, okej. Ja. Det är lite, ja. Jag syns att det är ja, okej, det går grejt. Så, samma ting med D. Etublik. Nej, vi ska göra C samman. Bara för att visa den... hur den fungerar med secret lager. Okej? Så, bara se. Så C är 150. Lead time 1. Och secret är 30. Så vi har 30 på lägre där. Och vi har en behov. 100. Ok, så hvis vi ser, der har vi 70. Selvfølgelig, hvis du tenker ikke på secret lager, du skal si at det er et netto behov for 30. Ikke sant? Ja? Och därför må du beställa 150 där och 150 mindre 150 min så det står på lägre. Ok, så det går greit. Vi har da vi kunne ja skrivet opp 60 bare for å skrive for at dere husker at vi må ha 30 på secret lager, men i den sak hele tiden er det
over 30. Okay? Vi må ha minst 30 på lageret. Så der vi må sikre at der, for eksempel, det er typisk. Så på den, det går greit. Der, vi kunne gjøre sånn. Men vi har da en mangle, fordi vi må ha 30, så vi må ha, vi har 10 på behov. Uansett, vi har nok å lagre for bruttobehov. Ok, så da må vi ha igjen 150. Ja, og der er vi. Tue plus ti plus ja, det er meg som har gjort feil. Bum, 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 bum. Ja, det var ikke. Ok. 70. Dette gjør det. Så, hvis vi regner. Der, hvis vi går tilbake. Hvis vi bruker L lagere, det står fortsatt 20 på lagere. Og det er selvfølgelig ikke nok. Fordi vi må ha minst 30 på lagere. Så, vi bestiller på den perioden. Om vi gjør det, vi har 150 plus 120, 270, mindre 170. Klar? Og resten er veldig enkelt. Yes. Så, viktigste point der i forhold til sikkerhetslager er der. Ok? Så det er, dere må være forsiktig på den. Ok? Spesielt når du har vant, du har gjort en, to, tre ganger, tre komponenter på den fjerde, og du glemte at der du må være forsiktig. Ja? Går det greit? For alle? Ok. Ok. Så på den side er ingenting spesielt. Ja, bare litt forsiktig hvis du ser på den som blir lagt ut på fronten, at jeg har skrevet 60 der i stedet 30. Det er bare for å se at vi trenger 30 på lager. Ok? Så, samme ting for E. Et vi m'en va l'île fois chez qui et vos fours m'en vider. Fondi, vis du chèque pour den et son madar et vi tringue tout et for un composante A ou très et for un composante C. So vis du chèque, composante A, vi ar tundre d'ar, un dro d'ar. Ok? So, i et vi tringue therefore tundre. For å starte å produsere på den dag. Ok? Etterpå, der, hvis du sjekker på C, vi har 150, der og der, så der ganger 3, 450, 450, og samme ting der, og der, og der. Ok? Klart? Skal gjøre den igjen. Vi trenger
tout component A, hver gang vi producerer en component A. Vi må starte å produsere component A i periode 4. Et hvor vi trenger 100 stykker, 100 enheter. Derfor, vi må ha klar 200 component A i periode 4. Det klar. Men vi trenger også tre components et pour lager un component C. So, vi trenger 150 component, vi vil starte à produire 150 component C i période 2. Therefore, movi a 3 gangers 150 i période 2, 450. Summiting i période 3 ou summiting i période chu. OK? D'accord. Et à peu d'air, ça me beurre. Lit vansgulietter, mais F. Vis du show pour F d'air. F finis pour deux tout fanchelis niveau 1. Denda ou denda. OK? Sous peuchemoul, ar, pour faux d'effort. Skal du beregne MRP på den. Så du må tenke at du skal beregne på den laveste nivå hele tiden. Ok? Fordi hvis du setter deg, hvis du flytter den. Der. Du kan beurende det uten problem. Ok, som alt var på en nivå. Vanligvis, vi ingen F. Der. Det blir plutselig veldig vanskelig å lage noe MRP i slike situasjoner. Ok? Fordi der, for å beurende, ja, i den sak, det kan vi gjøre. Vi kan gjøre det. Hvis vi har noen ting som der, du må beregne først A, D, og derpå du kan beregne F i samme tid, før å beregne resten. Ja? Ok, så. Vi... Så, for så. Så, hvis du sjekker der, trenger du en F for en D. Så, du en drå. Skal for så. Du trenger en F for en C. Så du har 150, 150 og 150 i periode 7. Men, som i periode 2, i période D, tu as ID, i période 3, tu as aussi 150. So, demain, du mot, yer, du mot sum, den, ou den ligne. Ok? Ou therefore, i période 3, a du 300. Yes? Resten are accurate, sans faire. So, tu as des tout victimes, tout fossé. Tu as treting over forsiktig. En, du må forstå bra bill of material, slik at du vet hvordan beregne hver komponent. Først. Etterpå, du må være veldig forsiktig for sikkerhet lager. En tredje ting, at du må være veldig forsiktig også når du skriver brutto behov for de komponenter som er et F ou so videre, ned. Ok? So den A vil de viktig for alle. So, etterpå de R et le tiden samme ting. So de vil de ikke so vanskelig i det tatt. Ok?
Jeskal show til dere den oppgaven om rekkefølge. Så. Ok, so un sixth thing pour la rekkefølge. Vanligvis, hvordan det fungerer? Du forskjellig arbeidsstasjon. Arbeidsstasjon, c'est A, B og sånn. Og for hver enheter, hver komponente, du må gjøre en del jobb der, där så vidare och du har för exempel en komponent C. Så spörsmål är hvordan ska vi starta jobba, vilka jobb ska vi göra först, den andra, den tredje och så vidare. Kan vi jobba i samma tid i A och C och så on. I praktis vi vet att produkt vänt 30-60% i tiden of production tid i queue. Så det mener at for fossé mellom 30% og 60% produkter venter i lager som der. Lager som der eller lager som der. Ok? Så vi kan prøve å reorganisere og finne den beste rekkefølge. Ideen det er å minimisere alle venter på alle produkter. Det er prinsippet. Vanligvis den er løst per i dag per kvantitativ metode. Skal forklare. Vanligvis vi har en trær av muligheter sånn. Så, det er en trær, du starter, du ser at første komponent blir A, eller ikke A. Første jobb blir A. Tredje, og når du går ned, du bestemt hele rekkefølge. Ok? Første komponent, skal vi starte på A, ja, nei. Skal vi starte på B, C, D, B, C, D. Så, vi starter ikke på A, vi starter så videre. Ok? Og ideen, det er på en matematikk, det er å gå gjennom den tre og finne den beste så rekkefølge som tar minst mulig. Ok, for hvis du klarer å finne den beste rekkefølge, du skal øke produktivitet uten å investere noe. Så det er første point. Forsøk. Tenk, for eksempel, at du i oppgaven som blir gjort, tenk at du har jobb fra A til H. Det mener at det er 8 jobb. Ok? Så det mener at du har en rekkefølge, du har 2 eksponent, 8 muligheter. Rekkefølge. Hvor mange rekkefølge er det? 256 rekkefølge. Så selvfølgelig, det er mulig å sitte og beregne hvor lang tid det tar, hva er forsinkelse for hver rekkefølge. Det kan være. Ok? Men du forstår at der er det veldig få jobb. 8. Ok? Det er en skolearbeid. Og du har allerede 256 jobb. Og hvis du har 9, du skal øke 256 1000
4. Okay, so this kann Ökewell die Furt. So, du mot Fostor, du Fostor Bra, hat es Vögeli, der Welt die Wansgeli, ob er in alle Milliliter vor auf in den, som er billig, som er minst die, som er minst Verschickelse. Okay? Hat er klar, den Punkt? Voilà. Okay. So, was wir hier in Schlicketing, c'est okay. Der vor Wansgeli, vor Smo Bedrift, ou en Data Machine, ou Betal en Mathematiker, vor Löse et le Probleme, pour en Schicklimote. Så vi skal prøve å bli flink. Så vi skal bestemt en regle, og vi skal rekke eller jobb i forhold til den regle. Enkleste regle. Første, vi starter, og hver gang en jobb kommer, vi gjør det. Ferdig. A kommer, A, B, C, og sånn. First in, first out. Enkelt. Den andre måten å gjøre det, c'est ok. Vi skal ta først de jobb som er de små jobb først. Det går fort. Så, slik at vi kan gjøre mest mulig jobb. Ok? Selvfølgelig, hvis du gjør det, på slutten av perioden, du skal ha store forsinkelser. Ok? Hvis du har en jobb som tar 5 timer, og alle andre jobb, du har fordi alle andre jobb, ou du t'assistes, d'un job pour 5 timer, ou d'un job qui va faire om 6 timer, du oublies belle défaussante. C'est de la typique. Ou et à peu, tu can preuve ou beren un preuve job som aster first. So du mot rein va me tire aster. Ou d'affaire, tu can y aller. Så selvfølgelig det hva vi heter en heuristikk. Så det bare en flink måte å gå gjennom trær. Det mener ikke at det den billigste, og det den mer effektiv. Det mener bare at du en måte å gjøre det. Det bare en regel. Så. Forstå. Så. Første jobb, jeg skal skrive ned alle tallene. Så. Der du frist. Timer. Ok. Og du kan gjøre det på den enkleste måten mulig. Så du starter for A, og du har ferdig et timer og halvfet på. Plus B, så du har ferdig, det 3,4 timer. Så det skulle være ferdig 3,5, du har en timer for sent. Og du skal selvfølgelig fortsette sånn, og du skal ha bare en time forsinkelse. Nå, hvis du tar bare ting som går fort først, så hvis du sjekker, den først, andre, tredje, fjerde og sist. Ok? Du skal ha, som sagt, på siste periode, en stor forsinkelse på siste periode. Ja?
Endelig, vi skal snakke litt om critical ratio. Du har to måter å beregne hastighet, hvor mye de haster. Den første, det er aussi at vi kan beregne en forskjellen mellom frist et arbeidstiden. Exemple, den, hvor det tar tre timer å gjøre ferdig, og gi moi ferdig den tre timer og halv, haster mye mer enn den, hvor det tar 1,5 timer å gjøre ferdig, og gi moi ferdig den i 5 timer. Det er en veldig enkelt måte å gjøre det. En andre måte å beregne det, det er å dele en du sjekk A, det er å dele frist per antall timer. Hva er forskjellen mellom begge to? På den vi med critical ratio på en måte vi får litt mer informasjon. Der du får bare informasjon om forskjellen mellom begge to. Ikke sant? Det mener at hvis du har for å se bare for eksempel der har du 13 bare eksempel der du 3,5 minus 3 du har en forskjellen som 0,5 der du har 13,5 la der du 13 du har en forskjellen som akkurat lik. Ok, så du mist der informasjon om den frist mye større enn den. Ok, der du bare informasjon om forskjellen begge to. Hvis du del, du skulle ha også litt informasjon om det. Litt mer. Det er faktisk ikke så stor forskjellen, men du skal følge det. Det er litt vanskelig der. Ok? Men det begge to veldig like. Ok, så det to måter å beregne hastigheter. Så der har vi beregnet ratio. Og hvis du går alt ned, har du critical ratio, og det ser ut at det ingen forsinkelse. Ok. Vi skal også gå gjennom litt mer oppgaven om rekkefølge. Vi skal gå veldig fort. Ja. Ok, so something there. Ok. Ok. Så vet du ikke, jeg kan ikke klikke lenger, så det litt problematisk. Et blikk.
Okay, uansett. Så. Hvis du shopper der, har du jobb, du har tid for å gjøre det ferdig, og du har frist. Så på den først, det var hva vi sa, først in, først out, først come, first saved. Så vi A, B, C, D, H, og vi starter å jobbe først å jobbe, og den andre, og den tredje. Ok, så vi har, hvis du sjekker der, vi har forsinkelser hele tiden. På den gang er det små forsinkelser. Men den kun, du har ingen kontroll, ingen idé av hvilken forsinkelser du skal få. Første ting. Den andre, på samme oppgave, det er shortest process time. Så du starter med de som går fortest og gjør ferdig. Da du ser at 0,5, 0,5, 1,5, 1,5, 2,5. Ok? I slutten, det ser ut at du har veldig få forsinkelser, men du har stor forsinkelser. Så etterpå, du har en slags, så det er andre måter å beregne hastighet. Og det som haster. Så der har du forskjellen mellom frist og tid. Ok? Frist minus tid egal 0,5, 3 minus 0,5, 2,5 og så videre. Ok? Og der har du små forsinkelser hele tiden. Så hva det mener? Det mener en at du vet at du er, du skal ikke ha den beste rekkefølge som finnes. Men du har bra muligheter, gode muligheter for å vite noen egenskap av din regler. Du vet, for eksempel, at hvis du bruker shortest processing time, du skal få stor forsinkelse på slutten. Hvis du liker best å bruke Slack, du skal ha få forsinkelser hele tiden. Etterpå, det er din og daglig leder sin bestemme. Han skal se at, ja, i forhold, det er avhengig i markedet. Så i markedet vi må ha null forsinkelser, så ok, vi skal gjøre shortest processing time, og det kan skje at vi skal tape noen kunder av og til. Sånn er det. Men for oss, det er mye bedre å ha i din sak 6 kunder som er veldig fornøyd, og 2 som er helt ufornøyd. Det kunne være sånn. Andre måte er at ja, vi kunne være så stor forsinkelse, det er alt umulig for oss. Og derfor blir alle kunder blir litt forsinket, alt timer og sånn. Det kan gå greit. Men den er bare en bedrift sin egen politikk. Vi må forstå at alle som vi har gjort opp til nå, det er beslutningsstøtte. Det mener ikke at du skal få den beste løsningen, det skal gi deg kvantitativ information, slik at når du bestemmer den politikk og den å produsere sånn, og planlegger å produsere på en måte, du har noen tall som grunn din, som kan forklare hvorfor du har bestemt å gjøre sånn og sånn og sånn. Ok? Så viktig spørsmål er at dere har forstått hvordan alle fungerer. På engelsk er vi trash in, trash out. Så vi må forstå hvordan ting fungerer for å bruke det bra på riktig tall og slik at hele proseduren er riktig. Ok? Vi skal ta en liten pause.